gang. Enda en isbre som sperrer veien min. Kompasset mitt er ødelagt. Hvilken retning nå? Jeg håper det er riktig. Hæ? Jeg ser vann der nede. Snakk om et lyspunkt i rette tid. Tett inn mot fjellsida. Det er helt rått. La meg presentere et steinalderkamera. Er det mulig å bevare freden når man kommer hjem til sivilisasjonen? Og der skal freden vare uten ende. Deilig å kjenne at sommertida har satt inn. Varme. Grønt. Grønt er det ikke så mye ennå, men det kommer. I år håper jeg å få fullført en av mine store drømmer. Og det er Norge på tvers. Når jeg forteller om dette prosjektet, så er det noen som sier ja, men da kan du bare reise opp til nord, så kan du fullføre det prosjektet på bare noen få timer. Da er det bare 8 kilometer fra svenskegrensa til havet. Nei, jeg vil gå på tvers, her nede, her hvor jeg bor. Den retning der ligger svenskegrensa. Der har min kone reist. Hvor må jeg komme meg hjem da? Svenskegrensa. Der er det stua. Og den retning der, da har jeg gått 2 etapper. Ifra hytta vår til Hallestua, og ifra Finse til hytta. Og bakenfor der, bakenfor Hardangerjøkulen, der ligger en by ved havet. Bergen. Jeg har beregnet dagsetappe opp til 2 mil.
eller kanskje litt over også. Vi følger kartet. Så kan man plusse på 5% cirka, når man går i terrenget. Så jeg er nødt til å holde vekten på sekken lavt. Men jeg skal ned til Voss. Jeg har 4 dager, så er jeg nede på Voss. Forhåpentligvis da. Da kan jeg fylle opp med mat. Trenger ikke ta med for hele turen med en gang. Første delen går langs Rallaveien bort til Hallingscheid, så den har jeg ikke giddet å printe ut. Den er enkel å følge. Men så skal jeg i Villmarka. Det blir en lang tur. Som jeg gleder meg, altså. Hvis jeg stikker huet inn i sekken, så ser jeg om det er noen store hull. Om det lyser gjennom noe sted. Ser greit ut. Den har fått noen sånne merker her, hvor jeg bærer den. Det har vært mye i bruk, da. Det ser ikke ut som så mye mat. Men jeg vet at det holder. Jeg pleier å pakke i sånne tette pappposer. Og selv om denne sekken min er tett, så er det greit å ha vanntette poser. De er så lette, og så har jeg system hvor jeg har så tar jeg en til lunsj. Da er det tubrød, kjeksen som jeg har baket. Den får jeg ikke kjøpt noe sted, så den må jeg ta nok med meg. Da tar jeg den lille til middagsmat. Poser, supper. 2 med potetmos. Etter en tur hvor jeg tok med meg en ødelagt gasspatron, så har jeg begynt å teste alle patronene som jeg tar med, for å være sikker på at de brenner ordentlig. Jeg hører det kommer gass, men jeg vil ikke tenne. Den tente med en gang. Får jeg prøve her da. Jeg brenner den. Dette er vanlig lærsko. Det er ett lag med lær. Ingen polstring. Så jeg må kompensere med tjukke sokker. Så jeg har 2 par sokker oppi her. Men det er jo også en fordel. Hvis den skoen her blir skikkelig våt, så kan jeg tørke sokkene og skoen separat. Og så er det viktig med impregnering. Man ser forskjell fra smurt lær til ikke smurt. Ja, klart det hjelper. Gore-Tex-klærne mine skal også impregnere. Det får jeg ta med maskinen. Da har jeg gjort gode forberedelser. Da satser jeg på en vellykket tur. 10 things to do from Finse to Bergen. Spørs om det kommer opp så mye. Men jeg vet i hvert fall at jeg skal tråkke over mye stein. Så det er jo en severdighet. Stein. Nå blir det sært nå. Det er noe som heter NGU, Norges geologiske undersøkelse. Da kan man gå inn, og så kan man gå på berggrunn. Det er Norges kart
kartlagt med forskjellige farger, forskjellige berggrunn. Så har jeg zoomet inn nå på Finse. Og jeg ser rundt Hardangerjøkulen her nede, er det en grønn ring. Jeg skal ikke gå der, men jeg går gjennom det oransje her. Det er granitt. Det er lett å kjenne igjen. Sånn hard fjell, grunnfjell. Og så er det en sånn markant strek her som går over i grønt. Den heter fylit, en type skifer. Den burde jeg kunne kjenne igjen. Og så jeg når jeg kommer lenger bort mot Bergen, der er det noe spennende. Det er ikke sikkert at jeg kommer til å kjenne det igjen i fjellet. Men når jeg ser på kartet, så er fjellet rundt Bergen, det er bent som en skikkelig bue, altså. Der må det ha blitt skikkelig krefter til for å få bent all stein på den måten. Jeg har sovet dårlig i natt. Våknet før klokka ringte, selv om den sto på 4:30. Har jeg glemt noe? Glemte jo nesten stekepanna. Det hadde tatt seg ut. Ville steke ørret og ingen stekepanne. Har jeg glemt noe annet? Ille nervøs. Jeg har gjort dette så mange ganger, og likevel så skjelver jeg nesten innvendig. Gruglede. Dette er spennende. Hva vil møte meg? Klarer jeg å fullføre? Hva om det hender meg noe der ute? Det er mye som kan skje. Ro deg ned nå. Ikke tenk på alt som kan skje. Det er jo noen som våker over deg. Et skritt om gangen. Et skritt om gangen. Jeg får ta med meg litt historie. Kampen mot snøen. Det er på tide å begynne å gå. Det er mange som sykler her, fra Finse til Hallingskeid, til Myrdal og ned til Flåm. Da har de en fin sykkeltur foran seg. Men nå er det mandag, så jeg regner med at det ikke blir så mye trafikk her i dag.
i gang. Herlig! Det var et svært hull. Og den sykkelen som kjørte forbi, den klarte seg så vidt. Det har gått en halvtime med én på sykkel. I helgene så er det tjåkafullt her. Ja, ja. Jeg nyter det. Nyter ensomheten i fjellet. Da kan tankene løpe fritt. De skinnene, de er ikke i bruk lenger. De har bygd en tunnel gjennom det fjellet. Det er sikkert godt. Da sparer de seg for noe måking. Den har sett sine bedre dager. Midten av august. Ennå ligger det snø på Rallarveien. Ja, sommeren er kort her. Første tur med tungsekk i år. Har ikke fått trent en ting. Jeg kjenner det i nakken. Får ta en pause snart. Det må jo ha vært et hardt liv å være rallar. Snø, kulde, regn, blest. Å jobbe under sånne forhold, det var nok ikke for hvem som helst. Nå serverer de kaffe og vaffel borti der. Turistattraksjon. Jan Guillou har skrevet en bok om rallarlivet. Brobyggerne heter den. Det er 3 gutter fra Bergen som får utdannelse i Tyskland til å
utdanner seg som ingeniører, så kommer de tilbake og skal bygge Rallarveien. Det vil si en av dem kommer tilbake. Der borte på Rallarmuseet, der var det et bilde av noen som la skinner. Og det hadde de lært av tyske ingeniører. Jeg lurer på om han Jan Guillou var på det Rallarmuseet og så inspiserte det og fikk litt inspirasjon til å skrive i boka si. Så beskriver den hvordan den bygger broer. Og jeg har jo gått forbi 2-3 stykker her. Og så kommer det en svær en bort mot Myrdal. Det er en ordentlig kunstverk. Kunne bygge med granitt. Hogge steinene til så det passer inn i hverandre. Flott arbeid. Jaså, har de gått tom for vaffelrøre? Det kommer ingen tog lenger her. Sluk. Og så har jeg her oppe en liten flue. Det ble jo et måltid da. Det gikk bortimot en halv time før jeg stakk spaden ut mot lyset. 2 meter med snø kom opp på hula vår i løpet av natta. I dag er det sport tordenvær og mye regn. 11 kilometer med snøoverbygg skal skiftes ut. Da er det på tide å forlate Rallarveien.